Panelet presenteres av Morus Supermix, elektrokjeden Power og Akademiet. Seriefavoritten Maskorama, de har premiere på NRK på lørdag, og det har jo gått, altså det ikke bare Norge det slår an, det har slått an internasjonalt, så her de tre mest sjokkerende øyeblikkene i Maskorama noensinne. Her ser vi da at det noen som skjuler seg bak den nydelige kostymen, hvem? Og hvem det? Folk veldig spente. Jeg husker ikke det. Det superkontroversielle Sarah Palin, som sjokkerte en hel verden med ganske heftig politikk, og nå som Maskorama-deltaker. Her står da Morten. Folk spekulerte seg i hjel, det viste seg å være han. Se på reaksjonen. Og hvem denne kråka? Det verdens mest kjente reality-deltaker nesten, Caitlyn Jenner. Altså, folk trodde jo ikke sine egne øyne når du så det. Men det veldig bra at de får med alle disse menneskene da, Caitlyn Jenner, men det jo klart at she will do anything for a buck. She will do anything for a buck. Yes! Ja, ja. Det jeg enig.